Men forskjellen med, ikke forskjellen, jo, jeg må stå for det jeg sier, forskjellen mellom dette og Frank, da, at... Nei, det er ikke noe så for det. Det som snakker nå er streiken, tilbake til streiken, altså. Fordelen med streiken var at nå har jeg begynt å gå og handle en del litt andre type butikker, fordi den eneste type butikker som ikke var rammet av streik, det var jo innebandybutikkene. Og det er kule butikker, altså. Jeg har blitt fast kunde. De har kule navn til meg, altså. De heter bare sånn frukt og grønn. Luksusdagligvar. Fete navn, dere får lyst til å handle. Og de er verdens beste selgere, altså. Hvis du går inn i en innvandrerbutikk og sier, har dere gøtt, vi har grønn her. Vi har altså bare et brekanel på dette på tilbudbølget her. Og de har full oversikt over alle varene, altså. De trenger ikke å se, vi har bare vennes. Og du visste at du står, ja, just det her. Heldig, de har pugget alle varene. Kan stå i blinde, vi har fiskepinner, gjør ikke det. Veldig god oversikt, altså. De trenger aldri å lete. Jeg har aldri opplevd å gå inn i en innvandrerbutikk og si, har dere yoghurt? Yoghurt, hva er det? Du ikke kan se det, jeg vet ikke, det er ikke lager. Jeg har ikke pugget alle bare, liksom, jeg kan se på lager. Vi har ikke. Det er veldig lite lager å se, vi ikke har lager. Nei, det skjer ikke, altså. Jeg var inne i en innvandrerbutikk en gang, så sa jeg, har dere pesto? Vi har pesto, hva er det? Så var det jo tomatbrød, da. Så jeg måtte påtale det, jeg sa, det er ikke pesto, det er tomatbrød. Det er pesto, det. Nei, jeg er klart, det er ikke pesto, det er tomatbrød. Det er samme, du kan bruke det, ikke sant? Pesto dårlig, tomatbrød, brød, det er ikke sant. Da måtte jeg si at, altså, herregud, hvis jeg kjøper tomatbrød, da kunne jeg kjøpt noe helt annet. Da kunne jeg kjøpt spagetti og saus. Vi har spagetti og saus. Eller det er du egentlig sendet, men du skjønner hva jeg mener, ikke sant? Og jeg er sikker på at du kan spørre sånn, har dere et eller annet? Vi har et eller annet. Det tyrkiske etter det, ikke sant? Det står her på ordet, hamlekarblem. Ja, det betyr etter det. Det er bra, man får lyst til å kødde. Man får lyst til å si sånn, ok, dere, siden dere har alt mulig, har dere gonderi? Vi har gonderi! Har du noen spørsmål? Jeg har ikke gonderi. Men jeg kan skaffe! Bye-bye.